1, 2, 3. I år er det ekstra stas å invitere til middag, siden vi kan ta i bruk en splitter ny slottsplass. Slottsplassen har blitt riktig flott, lys og fin. Vi håper nå at den holder seg der den skal være, og at ikke alt renner ut i sanden.